Nice. Dette er historien om de tre bukkene Bruse som skulle på ski i Holmenkollen. De tre bukkene Bruse står spent med skiene klare, ser opp mot den imponerende hoppbakken. Tenk at vi skal hoppe i Holmenkollen! Det blir det største eventyret noensinne! Bare vi kommer oss forbi alle hindringene først. Jeg har hørt rykter om et troll i trappene. Ingen grunn til bekymring. Vi er Bukkene Bruse. Vi lar oss ikke stoppe så lett. Bukkene Bruse nærmer seg en mørk og truende del av trappen, der trollen sitter og lurer. Hvem er det som tramper på min trapp? Det er bare meg, den lille Bukken Bruse. Jeg skal til Holmenkollen for å hoppe på ski. Liten og lett. Akkurat passe for min kveldsmat. Du kommer ikke forbi. Du bør vente på mellomste Bukken Bruse. Han er så mye større og bedre for sulten magen din. Trollet tenker seg om og lar lille Bukken passere. Der kommer mitt neste måltid. Du skal ikke forbi. Ja, dette er den selveste mellomste bukken i Bruse, hvis det er mat du vil ha. Hvorfor ikke vente på store bukk Bruse? Han er den største av oss alle. La gå da. Tripp trapp. Tripp trapp. Endelig det store måltidet. Det kan du glemme. Jeg er den store bukken Bruse, og jeg lar meg ikke spise til middag. Gjør deg klar til å fly! Med et kraftig støt fra store bukken Bruse sendes trollet tumlende ned fra Holmenkollen. Til slutt står alle tre bukkene triumferende på toppen, klar for sitt livs skihopp. Wow, du var utrolig store bukk! Nå er veien fri for oss. La oss vise hva bukkene Bruse kan på ski. Bukkene, de tar fart en etter en og svever nedover hoppbakken, mens publikummet jubler nedenfor. Alle bukkene lander elegant. Som bukkene Bruse er det ingenting vi ikke kan overvinne sammen. Og snipp, snapp, snute, så var skibakken og eventyret om de tre bukkene Bruse i Holmenkollen ute.